Den brasilianske Liverpool-stjernen ble utfordret av skisportsprogrammet Soccer AM til å sette sammen et drømmelag i five-a-side fotball, bestående av spillere han har spilt med i løpet av karrieren. Få med deg de ferskeste odds-tipsene på Tipster. Ingen nåværende Liverpool-spillere har fått plass på laget. Men Sadio Mané, Roberto Firmino og resten av stjernene kommer nok til å tilgi ham når de ser hvilken stjernesamling 24-åringen har plukket ut. Coutinho har valgt å sette opp laget sitt i en meget offensiv 1-1-1-2-formasjon. Avis, her er Manchester Uniteds ønskeliste. I mål har han valgt den brasilianske keeperen Julio César, 38. Det var lagkamerater i Inter, som var Coutinhos første europeiske klubb, og på det brasilianske landslaget. Som den eneste midtstopperen har Coutinho valgt en annen landsmann, Elseio, 39, som han også spilte med både i Inter og på landslaget. Jeg spilte med Jamie Carragher også, han var en topp forsvarsspiller. Han lignet på Elseio, sier Coutinho. Liverpool vises ikke, derfor får ikke TV2 vise PL-gigantene i kveld. Coutinhos maskotspøk slaktes. På midtbanen har han tatt ut Liverpool-legenden Steven Gerrard, 37, som i dag jobber som trener for klubbens juniorlag. Han var et enkelt valg. En av de beste jeg har spilt med, sier Coutinho. Norske Edvard, slik er det Gerrard som trener. Som spissduo har Coutinho valgt landsmannen Neymar, 25, og Barcelona-stjernen Luis Suárez, 30, som han spilte med i Liverpool under 2013-14-sesongen. Neymar er en av verdens beste nå. Jeg har spilt med ham mange ganger, vi pleide å være på G15, G16 og G17 landslag sammen. Han skilte seg alltid ut. Suárez er en toppspiller. Jeg liker å kalle ham en killer. Han bommer aldri foran en sjanse, er det mål, sier Coutinho. Som trener vraker han Jürgen Klopp til fordel for nåværende Brasil-trener Tite, 56. Som superreserve har han tatt ut sin tidligere lag-KM-er i Inter, Wesley Sneijder, 33. Er dette eliteseriens beste skuddfot? Bedøm selv. Skadeproblemene til Liverpool begynner å forsvinne inn mot det tette vinterprogrammet. I helgen kom både Mané, og Firmino, inn som innbyttere mot Chelsea, og nå forventer superduoen å spille fra start. Vil du ha odds-tips i videoform? Da bør du følge tips til på Facebook. Det kan være mer dårlig nytt for et Stoke-lag som har vært i svak form i det siste, med kun én seier på de siste seks kampene, 1-2-3. Stoke har denne sesongen fått juling i møte med topplag som Chelsea, 0-4 tap, og Man City, 7-2 tap, og det har sluppet inn seks mål på de tre siste kampene. Det er dermed grunn til å tro at det kommer til å tape mot et hardtslående Liverpool-lag som har skåret 25 mål på sine åtte siste kamper. Vi anbefaler derfor et spill på Liverpool-seier til 1,55 i odds. Kampen vises ikke direkte på TV. Spillestopp er klokken 20.55. Kommersielt samarbeid. VG har et kommersielt samarbeid med Norsk Tipping, som innebærer at VG får en andel av inntektene fra spill i regi av tippeselskapet på våre plattformer. Norsk Tipping har ingen innflytelse på temavalg eller innhold, som er utelukkende basert på redaksjonelle vurderinger. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten.